si fra da. Ta på klærne nå. Hvorfor er du ikke på behandlingssenteret? Er du ikke glad for å se meg? Hva gjør du? Er du ikke glad for å se meg? Er du sur? Jeg klarte jo fint selv da. Du vet akkurat hvordan jeg har det. Ikke sånn som deg som krever og krever og krever alt av meg. Jeg skal anmelde, så skal jeg legge ut